I dag er det en veldig spesiell dag, fordi mye av det vi forbinder med det katolske, som messeofferet, røkelse, orgelmusikk, er fraværende når vi feirer langfredag. Med noen veldig få unntak feires det ingen sakramenter i dag. Det er en stille sørgedag for bot og faste. Kirken er ribbet, ingen duk eller lys på alteret. Det viktigste kjennetegnet på en katolsk kirke er at Gud har tatt bolig, at Kristus virkelig er til stede i tabernaklet. Langfredag er den dagen i året da også tabernaklet er tomt. Men det betyr ikke at Gud ikke er på jobb i dag, eller at han ikke er virksom. Men vi markerer Jesu lidelse og ser hvor mørk verden hadde vært uten hans frelsesoffer. Dette er dagen hvor han blir ydmyket og avvist, dømt til døden, pisket. I smerte bærer han sitt kors til Golgata. Han får sine hender og føtter gjennomboret av nagler. Han løftes opp. Og Paulus sier at der på korset er Guds kraft og Guds visdom. Jesus er Gud, slik at offeret får uendelig verdi, uendelig kraft. Men han er menneske, slik at lidelsen er reell. Og det er noe som angår oss. I dag er vi også ekstra oppmerksom på lidelsene i verden og i våre liv. Vi ber våre mest høytidelige forbønner. Vi overgir vår svakhet, våre synder og vår maktesløshet til Gud. Og Guds svar på våre synder er korset. Ved det har han forløst verden. Ved det har han sagt at han vet hvordan det er å bli rammet av urettferdighet. Han har vist at han kjenner vår smerte. Men den største gaven er at han har sonet straffen vår, og han har vunnet oss tilbake til vennskap og til nytt liv. Den nye pakten som på en måte blir signert av begge parter i nattverden, den er det som virkeliggjøres på korset. Derfor er korshyllingen en så viktig del av langfredagsliturgien. Ofte synger man bebreidelsene som virkelig får frem det menneskelige og det guddommelige drama. Man kan se for seg hvordan vår frelser på korset spør hva galt han har gjort mot sitt folk for å fortjene dette. Jeg befridde dere fra slaveriet, og dere pisker meg. Jeg viste dere livets vei, og dere sender meg i døden. Jeg ga dere et kongerike, og dere kroner meg med tårner. Det er selvfølgelig oss han snakker om. Hvordan kan jeg svare for de synder Jesus gikk til korset for? Vår eneste mulige respons er ved tro, slik det uttrykkes ved antifonen Trisagion. Det er en gresk bønn som på en måte ta meg tilbake til kirkens lange tradisjon. Hagios Hotheos, Hagios Iskyros, Hagios Athanatos, Eleison Hymas. Hellige Gud, hellige sterke, hellige udødelige, forbarm deg over oss. Noen kjenner det kanskje igjen som slutten på den guddommelige miskunns rosenkrans. Det kan jo være en fin oppfordring til å be den i dag. For det er det langfredag handler om. Guds uendelige kjærlighet som har forbarmet seg over oss.